velkommen til digital åpen skole på Lambertseter. Jeg heter Sara og går studiespes. Jeg heter Nikolai og går idrett. Vi gleder oss til å vise hva Lambert har å by på. La oss se tilbake til åpen skole før pandemien traff oss. Så kom koronaen, og vi måtte tilpasse oss i hverdagen. Ja, mye mer enn det vi hadde sett for oss for 2 år siden. Skolehverdagen ble også helt snudd på hodet. Likevel har det vært flere spennende, morsomme og spesielle situasjoner. Massevaksinering. Testing på skolen. Koronavakter. Og folk som jublet da de fikk hjemmetester. Og hjemmeskole, hvor elever og lærere kanskje har litt forskjellig oppfatning av hva som egentlig skjer. Beslutta. Og avlyse skriftlig Heldigvis under all koronastyret på Lambert har vi klart å arrangere andres dager. På Lambert digger vi andres dager. Hvilken skole best? Ja, jeg elsket da rektor kledde seg som Lucia og hun og ledelsen gikk i tog og delte ut luska til oss. Hvilken din favoritt? Det nok rosa sløyfedagen. Her samler vi penger til kreftforeningen og alle går i rosa klær. Ja, jeg kommer aldri til å glemme deg i rosa bokser. Og så må vi ikke glemme Ugly Christmas Sweater Day. Og i år så arrangerte elevrådet også temauke, hvor vi hadde blant annet pysjdag, afterski og suit-up day. Og det var fullt opplegg. Skal vi ta en titt? Ja! Ja, Lambert sine annerledesdager er fantastiske. Men det er ganske fint å gå på Lambert etter de andre dagene også. Ja, bortsett fra eksamensinnspurten da. Ja. Forresten så må dere huske å sende inn spørsmål. Vi svarer på noen direkte i chatten, og så samler vi opp noen til slutten av sendingen. La oss kjenne på pulsen ute blant elevene. Hei!
Hanne! Et spørsmål til alle. Hva er best med lambertseter? Å nei! Hva er, det må jo være elevene våre. Elevmassen vi har her på Lambertseter, det den beste. De elevene her? De elevene her. Ja, nå spør de også det. Hva er best med Lambertseter? At det er så mye vann. Og unik humor. Ok. Elevene er oss. Helt enig. Miljø, han her, han gjør hverdagen min så bra på skolen. Friminuttene. Hver dag, elevene. Mulighet for å være seg selv. Simon i kantina. Og hva er det som er bra med Simon? Altid så snill og hyggelig. For det er alltid godt humør. Som lærer så er det kollegene. De kollegaene her, da. For eksempel. Og det aller beste er lærerne. Kammer jo bra. Lærerne og elevene, herregud, selvfølgelig. Alle vennene mine, det sosiale, synes jeg er best. Det er Lambertseter hjemme. Og hva er det for noe? Det er matbutikken rett overfor gata på Lambertseter. Hvorfor er den så bra, da? Fordi den har all Litagon i hele verden som trengs. Kjempehyggelige elever. Og kjempehyggelige lærere, og et veldig godt læringsmiljø. Det som er best med Lambertseter er selvfølgelig lærerne, og arbeidsmiljøet her. Og som sagt, en fin skole. Kreative, smarte, kule elever. Jeg sa kanskje kul to ganger. Lærerne. Og på en god andreplass kommer... Elever. Og FIFA-rommet. Og FIFA-rommet, hva er det for noe da? Det er et rom hvor man kan slappe av, og det ligger i Lambert Lounge. Vet du hva som er det beste? Miljøet, læringsmiljøet, alt sammen. Jeg dør på Lambertseter. Det er det beste jeg lover. Please, søk. Det er verdt det liksom. Det er verdt det. Det er tydelig at Lambert er et fint sted å være og lære. Tror du det er en hemmelig ingrediens? Å dele ut prisen til årets hederselev, det er det beste jeg gjør i løpet av året. Alle disse elevene her har skilt seg ut særlig sosialt gjennom sine år på Lambertseter. For her på Lambertseter er vi nemlig opptatt av at det skal være et godt miljø der alle føler seg inkluderte. Og her henger bilder av alle de elevene som har fått hedersprisen de siste årene. Og det store spørsmålet er jo hvem som får denne prisen i 2022. Apropos det å strekke seg lenger enn forventet og bidra til et bedre samfunn, her på Lambertseter har vi vårt helt eget innsamlingsprosjekt. Dette heter Palestina-prosjektet. Dette er ikke arrangert av ODL eller lignende. Dette er vårt eget prosjekt. Og hvem kan introdusere prosjektet bedre enn de som arrangerte årets Lambertløp? Snurr film! Hei, jeg heter Eline og går 3. klasse studie. Jeg heter Sondre og jeg går 2. klasse idrett. Prosjekt Palestina er et prosjekt hvor vi samler inn penger til barn som er hardt rammet av Israel-Palestina-konflikten. Pengene brukes til å bygge en fotballskole og en idrettsarena for barna som bor der. Derfor setter alle elever av en dag til å jobbe og samle inn penger til prosjektet. Men viktigst av alt arrangerer vi Lambertløpet. Lambertløpet er et veldedighetsløp hvor alle sammen løper og skaffer sponsorer, og sponsorene brukes til å samle inn penger til prosjektet. Hvert år drar flere Lambertelever ned til konfliktområdet og arrangerer fotballskole for de unge i Palestina. Hvis du ønsker å være med å arrangere fotballskole i Palestina neste år, så må du søke på Lambertseter. Vi har tatt en titt på språkreisen også. Egentlig ikke. Jo, 20 sekunder. 20 sekunder på Malaga, Berlin og Paris? Ja.
Ok, nå har vi sett at Lambert er god på annerledesdager og innsamlingsprosjekter. Det store spørsmålet er vel egentlig, hvilke fag kan man velge her? Ja, valgmulighetene er enorme. Er du en sånn som aldri klarer å bestemme deg, eller er redd for å lukke noen dører? Ikke stress. Her på Lambertseter har vi helsesykepleiere og skolepsykolog, og 4 rådgivere som er her for å hjelpe deg. Vi tenkte å vise dere de enorme kombene man kan velge her. Hei, jeg heter Isabella, og jeg har historie og filosofi, og da har jeg et fag jeg kan koble litt ut i. Det liker jeg godt. Hei, jeg heter Eline. Jeg liker denne fagkombinasjonen, fordi da kan jeg satse på ski og holde alle dører åpne. Hei, jeg heter Martin. Jeg har valgt friluftsliv, fordi det er utrolig gøy på tur med klassen. Hei, jeg heter Hedda. Jeg har valgt disse fagene, og når jeg skulle velge økonomi, så tenkte jeg at det var mye regnskap, men det er veldig mye mer, så velg økonomi. Hei, jeg heter Tobias, og jeg har valgt disse fagene, fordi da får jeg god erfaring til senere studier hvor jeg tenker å studere økonomi. Hei, jeg heter Arjen. Disse fagene gir meg muligheten til å studere hva jeg vil. Hei, jeg heter Erik. Jeg har denne kombinasjonen, for da kan jeg satse på min idrett, som er svømming. Hei, jeg heter Hanna. Disse fagene gir meg erfaring og smakbit til senere studier. Du kan velge 2 ulike retninger på Lambert. Idrett. Og studiespes. Og mange lurer sikkert på om det er veldig delt. Nei, man kan faktisk velge fag på tvers av retningene. Smell på noen nervesystemer da, Kastu. Du ser kanskje noen synapser her. De går jo gjennom hele ryggraden, ikke sant? Det er jo der det skjer, selv om hjernen skal gå. Thank you.
Oi! What? Det er jo så mye som skjer her. Vi får jo ikke vist alt. Hva er det vi må vise? Treningsrommet. Pingpong. Kantinen med Simon. Tutorordningen. Altså er tutorordningen et gratis tilbud til alle elevene på skolen, og det er en form for leksehjelp. Ja, for jeg som er veldig glad å lære bort, kunne vært en tutor og fått litt penger for det. Så jeg kunne kommet hit og fått litt hjelp av deg da? Ja, hvis du har hatt en treer i matte, så kan jeg hjelpe deg til å få den til en femmer, muligens en sekser, for så bra er tutorordningen vår. Og dette foregår da to ganger i uken. Her i Larsen. Og jeg har faktisk fem i matte. Ja. Damene først. Hey, Wild! Se, hva skjer da? Hva skjer? Går det bra? Går det bra? Ja, går det bra med deg? Er det sikkert i utrønning da? Nei, skal vi snakkes? Ja, vi snakkes. Ja. Jeg skjønner ingenting! Chill deg, jeg har det. Ikke stress, jeg har det sett. Se her, ikke sant? Ja. Den pluss den, jeg liker den. Ah. Det er så enkelt, mann, hva sier jeg? Tutorordningen, mann! Takk, takk. Jeg er så jævla lei skole, ass. Abdi, kjør en server. Jeg lover. Er det grå mat i kantina? Ser du? Nei, jeg må bare sjekke ut, da. Nei, takk for grå mat, da, sier man. Hei, bro, du vet jeg har deg. Nå passer det kanskje fint med lite musikkinnslag. Ja, Lambert-revyen har lange tradisjoner her på Lambert. To say most days I don't recognize me. These shoes and this apron, that place and its patrons, I've taken more than I gave them. It's not easy to know I'm not anything like I used to be, although it's true I was never attention, sweet center. I still remember that girl. She's imperfect, but she tries. She is good, but she lies. She is hard on herself. She is broken and won't ask for help. She is messy, but she's kind. She is lonely most of the time. She is all of this mixed up and baked in a beautiful pie. She is gone, but she used to be mine.
it's not what I asked for. Sometimes life just slips in through a back door and carves out your person and makes you believe it's all true. Du sitter hjemme og vurderer, er Lambert noe for meg? La oss høre hvorfor noen av Lambert-elevene valgte Lambert. Ja, og ikke minst lever det opp til forventningene. Det store spørsmålet blir, hva er bra med Lambert? Hei, jeg heter Andrea og går idrettslinjen her på Lambertseter. Hei, jeg heter Sandre. Jeg går siste året på studiespes og har valgt meg da realfagslinjen da. Jeg valgte Lambertseter grunnet idrettslinjen. Først og fremst fordi jeg hadde hørt det er et ekstremt bra miljø her. Jeg hørte om turene, og det fikk jo meg først og fremst til å ville velge denne linjen, da. Vi har et fantastisk miljø i klassen. Vi samarbeider godt, og på disse turene så lærer du også det mye bedre. Så rett og slett i hovedsak hvorfor jeg valgte det. Jeg valgte i hovedsak fordi jeg hørte et sånt godt rykte som har gått opp gjennom årene, og selv har broren min gått her, og da sa han at det har vært greit å tenke, gi det en sjanse, da. Så det var i nærheten også, så det har gått bra hittil, da. Flammersetter. Enten Auland, både fordi jeg har spilt både revy der og sittet masse stunder i første klasse og spist der med gjengen min. Hvis ikke, så må det kanskje være oppe i biblioteket. For det er så deilig å avslappne å sitte der. Det må være rom 157. Fordi det er der jeg har vært hele skoleåret mitt. Og det er der jeg har liksom blitt sånn ordentlig kjent med klassen min. Så vi har blitt sånn sammenspleiset gjeng. Så det er noe jeg kommer til å sitte igjen med ganske lang tid fremover. Lærerne er utrolig omtenksomme, i hvert fall under denne koronaperioden. Fordi de har liksom fokusert veldig på det med å ha det greit med hverandre og alltid ha noen å prate med. Og i tillegg til dette så øker det liksom læringskapasiteten, så jeg har både fått stort læringskapasitet og i tillegg har jeg liksom fått ordentlig gode venner livet ut, tror jeg. Det er veldig likt. Altså, de er helt fantastiske. De hjelper de sene kvelder, hvis man trenger det. Jeg har sittet med flere lærere klokka 10 på kvelden og øvd til en prøve sammen med dem, fordi jeg synes jeg slet. De er omtenksomme og bryr seg virkelig om deg. Jeg vil ikke si at det finnes én typisk Lambert-elev, men jeg vil si at det finnes flere ulike grupper som kan være sammen, da. Så man må ikke være, man kan være seg selv, tenker jeg. Det er godt å være seg selv. Det finnes ikke én type Lambert-elev. Alle er forskjellige, og det er det som er så fint med denne skolen. Der alle kommer fra forskjellige bakgrunner, alle kommer fra forskjellige steder. Der vi finnes overalt fra hele Oslo. Spesifikt selvfølgelig fra Nordsjøen og Østensjø, men overalt. Og alle kommer tilbake til det fine miljøet, da. Og virkelig støtter hverandre i alt, og vi er sammen om det, da. Så utrolig fint miljø. Lambertligaen er da en sånn konkurranse innad skolen, der man har ordentlig tenning mellom klassene. Og det gjør at man skaper et så godt skolemiljø da, gjennom hele skolen. Kanskje konkurransen? Jeg vet at veldig mye av idrettsklassene elsker det. Og de har jo, mildt sagt, et veldig høyt konkurranseinstinkt. Så
De kjenner virkelig der. Jeg synes at man burde velge studiespesialisering, for det åpner da til mange ulike retninger, og du har ikke liksom én fasit da, og du kan drive og trikse og mikse akkurat som du ønsker, og det tror jeg er perfekt her på Lambertseter. Man burde velge idrett fordi hvis du er for eksempel glad i en aktivisering i hverdagen, så er det supert. Vi har veldig mange gode muligheter på Lambertseter. Vi samarbeider med flere klubber, blant annet, som jeg har da vært innom turning akkurat, og vi har vært innom svømming i svømmehallen her på Lambertseter. Vi har vært innom badminton, volleyball, masse forskjellig. Og med dette så lærer du også mye teknikk. Du lærer hvordan du generelt da skal jobbe med andre, og samarbeide og bli et godt team. Det beste med Lambertseter for meg er akkurat nå klassen min. De er kjempestøttende. De er et godt samarbeidsmiljø. Og rett og slett da, gå tilbake til kanskje de turene vi har vært på flere ganger. Man bygger bare det utrolig båndet som man, jeg føler man kanskje bare har på idrett. Fordi man er på disse utrolig kule turene og opplever så veldig mye sammen. Så jeg gleder meg veldig til å se frem til videre med de. Det beste med Lambertseter er desidert klassemiljø. For det er liksom, det kommer liksom, vi kommer godt overens. Og liksom, jeg gleder meg alltid til klassens time, for det er noe jeg kan liksom se frem til å ha noe å prate med. Så det er det som gir meg liksom avbrekk av hverdagen. Så da har du denne klassen for liksom holde dette fellesskapet sammen da. Så det er gøy. Det er så absolutt ikke bare trening på idrett. Vi har fag som AKL, som er aktivitetslære. Vi har treningslære og mye mer. Treningslære for eksempel, så går vi inn på kroppen vår, hvordan den er bygget opp. Ulike faser av trening, hvordan du skal trene riktig. Kroppen din, hvordan du skal spise. Vi lærer bare generelt det å ta vare på kroppen vår. Det å vise hvordan man skal gi uttrykk for den, og hvordan man skal trene riktig. I tillegg så får du da den aktiviseringen i hverdagen igjen. Så selvfølgelig, det er trening der også. Men de legger det opp så utrolig bra. Så man lærer så ufattelig mye mer enn bare å trene. Yndlingsfaget mitt her på Lambertseter må være kjemi. For da kombinerer vi både teori og praksis. Da får jeg faktisk se hva er det vi gjør, hva er det vi lærer. Og ta det i bruk, da ser jeg hva som er faktisk viktig for fremtiden da. Mitt yndlingsfag, det er AKL, aktivitetslære. Og igjen så er det denne aktiviseringen da, i hverdagen. Man har 2 til 3 til 4 timer i uka, der man generelt bare kan jobbe med teknikk, kan være med disse klubbene igjen da, bli med på svømmehallen, fotballtrening. Enten i sin egen idrett, selvfølgelig, men også lære veldig mye mer om hvordan andre elever jobber med sin idrett. Og man lærer så utrolig mye om hvordan denne idretten fungerer, praksisen, og det er bare et veldig morsomt fag da. Hvis jeg skal beskrive Lambertseter på ett ord, selv om det er litt vanskelig, så hadde jeg sagt imponerende. Hvis jeg skulle beskrive Lambertseter med ett ord, så ville jeg sagt inkluderende. Det var bra. Vi har fått inn 2 nye programledere i studio. Jeg heter Mie og går studiespesialiserende. Og mitt navn er Tinn og går idrettsfag. Og sammen med oss nå har vi med oss søte, snille, spenstige og slow-mo-rektor Siv. Ja, og i løpet av sendingen så har vi fått inn mange gode spørsmål. Og et spørsmål som har gjentatt seg mye, Siv, er om det er vanskelig å komme inn på skolen. Ja, det varierer jo litt fra år til år hvilken poengsum du må ha. Jeg vil jo først og fremst råde dere da, som nå skal velge, til å velge med hjertet. Det du virkelig har lyst på, den skolen som du kjenner at det er der jeg vil gå, sett den skolen opp på førsteplass. Og så kan du heller være litt strategisk på skole nummer 2 og 3, og tenke det er der jeg kanskje har størst sannsynlighet for å komme inn. For som jeg sa, det varierer litt fra år til år.
Men jeg skjønner at spørsmålet kommer, fordi i første klasse i år så er jo gjennomsnittet for hele kullet nesten 5 i snitt fra 10. klasse. Men man kommer jo inn på lavere poengsummer, og hvis du virkelig vil på skolen, så beholder du plassen din selv om du kommer inn på en annen skole først, og så settes du jo på venteliste. Og da er sannsynligheten god for at du vil kunne klare å komme inn. Ja. Jeg søkte jo ikke Lambert etter første året, fordi jeg var nettopp redd for ikke å komme inn. Men jeg søkte her i andre klasse, og da kom jeg inn, og det var ikke noe problem. Nei, jeg er veldig enig med det dere sier. Selv mitt råd til dere er bare nå den siste tiden dere har igjen av 10. klasse. Jobbe så hardt dere kan for å nå de karakterene dere klarer. Og så søke på den skolen dere ønsker å komme inn på. Men helst vil jeg råde dere å komme hit til Lambertseter. I chatten ser vi at det er mange som er usikre på hvilken matte de skal velge, og hvilke tips vi har til de når de skal ta det valget. Ja, dere får hjelp. Det kan jeg bare si. Vi vet at dere skal jo velge mellom T og P. Det er det første valget dere skal ta. Og vi har mange rådgivere her som står på pletten til å gi dere informasjon. Og så er jo mattelærerne rundt dere til å begynne med. Kartlegger, snakker med dere, hører hvilken interesse dere har. Det er kanskje også et tips. Velge ut fra hva man liker, hva slags matte man liker. Om det er teoretisk eller det mer praktiske. Yes, og personlig så valgte jeg i første klasse selv T-matte og fant ut at det ikke var noe for meg. Og gikk veldig kjapt og godt og fikk mye hjelp av lærerne da, til å bytte over til P-matte, som passet meg mye bedre. Ja, så det er lov å ombestemme seg. Absolutt. Mm. Jeg ombestemte meg også. Jeg prøvde S-matte i andre klasse, men oppdaget fort at det var ikke så mye for meg, så da gikk jeg til rådgiver og fikk litt hjelp der og bestemte meg for at det var best å bytte til P-matte. Et annet spørsmål som er gjennomgående i chatten er folk som er usikre på om de skal velge idrettsfag eller studiespesialiserende med toppidrett som valgfag 5 timer i uken. Yes, og med idrettsfag vil du også få 5 timer toppidrett hvis du ønsker det. Og i tillegg 5 timer med mer aktivitet. Så hovedforskjellen da med studiespes og idrettsfag vil bli at du har en mer aktiv hverdag med flere turer og idrett som fag. Et annet spørsmål som har kommet inn er om man må være god i idrett for å komme inn på idrettsfag, og det svaret er nei. Da er vi ferdig, så vi vil si tusen takk for at du har tett på. Og dere må huske å følge oss på Facebook og ikke minst Instagram. Nå har vi lyst til å runde av da med noen skikkelig godstemningbilder fra Lambertseter. Jeg satt helt alene, så i speilet. Jeg kan ikke si jeg kjente bakken begynte å skjelve. Det fikk meg til å tenke, håper alt er bra. Er du ute og drikker med noen venner eller slapp? Det er gått et år, og det er ting jeg forstår nå. Men må det være over, ikke dele alt vi bar på. Jeg vet, du vet, vi vet, vakke klar for alltid det er streit. Jeg vet, du vet, vi vet, vakke ment for hverandre, og det er greit. Men hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Du kommer hit, blir over her i natt. Bare gjøre det vi gjorde før. For hvem bryr seg med hva vi to gjør? Hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Hvis alt går over, holder jeg deg fast. Og hvis dette er et takk for alt, er det deg og meg jeg ville valgt. Hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Jeg prøvde å se deg for meg. Jeg var ikke
redd selv om jeg kjente bakken skjelve. Men jeg tenkte, husker du det? Vi hadde vært ute. Og vi snubla inn, kom aldri lenger enn til kjøkkenet. Og det har gått et år, og jeg tror jeg får det til. Så jeg kan tenke på deg, hjertet slutter ikke å slå nå. Jeg vet, du vet, vi vet, våkke klar for alltid det er streit. Jeg vet, du vet, vi vet, våkke ned for hverandre, det er greit. Men hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Du kommer hit, blir over her i natt. Bare gjør det vi gjorde før. For hvem bryr seg med hva vi to gjør? Hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Hvis alt går over, holder jeg deg fast. Og hvis dette er et takk for alt, er det deg og meg jeg ville valgt. Hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Så er dette sagt. Så er dette, så er dette, så er dette sagt. Jeg vet, du vet, vi vet, våkke klar for alltid det er streit. Jeg vet, du vet, vi vet, våkke ment for hverandre, det er greit. Men hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Du kommer hit, blir over her i natt. Bare gjøre det vi gjorde før. For hvem bryr seg med hva vi to gjør? Hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Hvis alt går over, holder jeg deg fast. Og hvis dette er et takk for alt, er det deg og meg jeg ville valgt. Hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Så er dette, så er dette, så er dette sagt. Hvis verden raser sammen, så er dette sagt. Håper å se deg neste år.